Kanskje du en gang får bruk for at du skal lage en trekant, firkant eller en tilfeldig mangekant. GeoGebra har et verktøy for å gjøre akkurat dette. I den femte menyen her kan du se at du har da muligheten til å lage en mangekant. Trykker du på den, mangekant, så kan du klikke et tilfeldig sted og for eksempel tegne opp en trekant. Du vil med en gang se de ulike lengdene til sidene her. Du kan også lage rektangler, kvadrater og andre figurer på akkurat samme måte ved bruk av dette verktøyet. Og dette er da slik du kan lage en trekant, firkant og mangekant ved bruk av mangekantverktøyet.